Hingað komin Pál Frísvold, hann var í fyrra kosin formaður Evrópusamtakana í Noregi, það var nú eins konar stjórnarbylting held ég að menn alltaf kjósa einhvern gamlan virðulegan krata úr Arbeiderpartiet en Pál var kosin i staðinn. Jeg skal spørge deg først, Pál, tror du at Island og Norge kommer inn i EU i den nære fremtid? Jeg helt klart overbevist om at både Island og Norge vil finne sin plass i det moderne Europa, i EU, innen 5-10 år. 5-10 år? Ja, jeg håper det går raskere på Island, men i Norge så har vi en lang vei å gå, fordi at det står ikke på den politiske agendaen i Norge. Vi nødt til å drive med det som dere skal gjøre, omfattende informasjon om hva som foregår i Europa i dag. Men i Island så har vi forskellige problemer med det hele, for eksempel Icesave, og man tror at regeringene i Europa ikke særlig vennlige overfor islendingene. Island et lite land, det klart i europeisk sammenheng, men det enda mindre hvis det står ensomt utenfor. Jeg tror, og jeg føler meg trygg på, at den dagen Island sitter rundt bordet og kan snakke med alle sammen, sånn som vi gjør nå, og ha en dialog, ja, så EU et sted man tross alt skal ta vare på hverandre. Jeg trygg på at det vi så, det som britene og nederlenderne fikk til på forrige ministerrådsmøte, hvor de laget en egen erklæring om at Island måtte oppfylle sine internasjonale forpliktelser, den form for oppførsel ville ikke kunne finne sted dersom Island satt rundt bordet og hadde en mulighet til å bli sett, hørt og forstått av sine europeiske partnere. Det kan man ved å være medlem av EU, mener jeg. Tror du at brittene og hollendingene har oppført seg på en skandaløs måte? Ja, det synes man i Island, og man synes Island ikke har noen venner. Ja, det synd. Det veldig synd. At Europa fiendtlig. Ja, det synd. Det veldig synd, fordi at folk i Europa tror jeg føler veldig sterkt med Island. Det som har skjedd med Icesave, og det som har skjedd med bankkrisen, det utrolig kompleks. Og det vanskelig å danne seg et klart bilde, for min egen del, og for andre, om hva som egentlig har skjedd. Det mye følelse på spill, og følelsesmessig så det klart at ingen vil se at et land skal gå ned på noen som helst måte. Alle vil hjelpe. Men nå må vi finne frem til hvordan vi kan hjelpe til. Og jeg tror at vi trenger en form for juridisk klarhet. Vi trenger, jeg tror at det ville være lønnsomt og nyttig om islandske regjeringen ba for eksempel EFTA-domstolen, hvor det en islandsk dommer, tross alt, om å gi et råd i forhold til det EU-direktivet som det her står om. Ja. Her på Island så opplever man det hele som et form av pengeavpressning. Hvor man har våre skandinaviske venner i spissen av den store pengeavpressningen. Ja, og her ser man et klart eksempel på at man mye bedre tjent med å være inne i samarbeidet. Hva det britene og hollenderne har klart? De har klart ved at de har hatt kontroll på situasjonen i EU, og til viss grad i IMF, og si at det må være noen betingelser her. Den muligheten, den diskusjonen var ikke Island med på. Så jeg mener at Island hadde stått mye sterkere, både internasjonalt og rent forståelsesmessig, hos sine partnere. Men jeg vet at du meget kritisk overfor EØS-avtalen. Ja, jeg synes jo at EØS-avtalen ikke land som Norge og Island verdig. Altså vi hvis du ser bortsett fra fiskerisektoren, deler av den også med. Hele det islandske samfunn blir styrt i en stor grad av regelverket fra Brussel. Altså renheten i dette drikkevannet, det bestemmes i Brussel. Altså flysikkerheten, sikkerheten på fiskefartøyer blir bestemt i Brussel. Så vi i en ganske absurd situasjon, hvor vi nødt til å forholde oss til et regelverk, hvor vi ikke har en mulighet til å delta i diskusjonen, delta i forhandlingene. Og det ikke moderne demokratier verdig, synes jeg.
Men det ser ut som mange i Norge og Island helt nøyd med denne avtalen. At man ikke man slett ikke vil forandre det. Vel, jeg tror... Eller forstyrre det. Ja, altså det at Island ønsker å søke i hvert fall, det betyr at... Men det meget omstridt som du... Det vet jeg. Men det betyr at nå må vi stille spørsmålet, hva oss best tjent? I Norge så har vi fått mye gaver fra vår Herre. Vi sterkt beriket i Norge med naturressurser. Vi har så mye penger at det renner over. Så det veldig vanskelig å få en nordmann til å forstå at nå må vi tenke på at vi burde kanskje reparere taket mens solen skinner. Fordi at det kommer en rainy day også. Men det klart at det vanskelig å få mannen i gata til å forstå det. Og derfor det vi trenger en informert debatt om hva som har skjedd. Hva var EU i 1994 da vi stemte? Hva var det indre marked? Vel, det var en PowerPoint-presentasjon. Det var fri flyt av kapital, varer, tjenester, arbeidskraft. Vi visste jo ingenting. I dag så vet vi at det land som Norge og Island, som de åpne økonomiene, som har tjent mest på EUs indre marked. Det vi som har vært de som har fått de største godene av det. Altså for eksempel Norge jo mer integrert i EUs økonomier enn mange EU-land selv. Nordmenn og islendere, vi studerer ute, vi jobber ute, vi bor ute. Men du har beskrevet den som EØS-avtalen som en vittighet, at det en slags vittighet. Ja, nei. Hva mener du med det? Ja, altså, du kan jo se på, hvis du tar norske myndigheter for eksempel, den norske regjeringen har da utsending i Stockholm og København for å få informasjon om hva som skjer i EU. Altså vi har slags spioner som vi sender ut, som sender hemmelige rapporter som de får av medlemslandene for at de skal hjelpe oss. Altså norske myndigheter kler seg ut som journalister på toppmøter for å få lov til å komme på pressekonferansen. Altså dette helt absurd. Det helt absurd at vi som har så klare økonomiske og sosiale interesser ikke får lov til å delta. Så man kommer ikke frem til bordet hvor man lager de store beslutninger? Ja, altså EU består av kommisjonen, ministerrådet, hvor regjeringene sitter, og parlamentet, hvor de folkevalgte Hvis Island blir medlem, så ville hvert islandsk medlem representere 60 000 islendere. Tyskland har 10 ganger flere, men hver tysk representant representerer 1,6 millioner tyskere. Men vi har alltid det samme problemet. Vi har fiskeriressursene. Hvis vi kommer inn, så det måske kronen som bestemmer det, våre problemer med vår valuta, men vi har alltid det store problemet med fiskeriressursene. Og det som vil lave den endelige beslutningen. Helt klart. Og her må islenderne være flinke og dyktige, som jeg vet dere for dere har noen av de beste forhandlere. Bare se på Norge, vi betaler jo hele solidaritetsfondet til Øst-Europa, fordi at dere hadde så dyktige forhandlere, mer enn det vi hadde. Og hvis du ser på lignende land, for innenfor EU så vil ikke Island være et lite land. Innenfor EU har du Malta, som har 400 000, du har Luxemburg, som har 300 000, slik at her har du presidenser. Hva skjedde på Malta når de skulle forhandle om sitt medlemskap? Hva viktig for Malta? De lever av turisme. Så de fikk et helt varig, permanent unntak for at EU-borgere ikke kan gå inn og kjøpe landsted og kjøpe opp boligmarkedet på Malta. Men tror du at vi på Island behøver unntak, eller skal vi bare spille efter de regler som man nå har? Altså, Island må være opptatt av å beskytte sine interesser. Fiskeri en stor del. 70% av all fisk som Island tar opp i islandsk farvann, hvor det ingen såkalte historic rights. Så det greit. Det vi snakker om, det den fisken som flyter inn og ut av de forskjellige internasjonale og nasjonale farvannene. Der vil Island måtte forhandle med sine EU-partnere, Men det jo mye bedre at Island, med en islandsk fiskerikommissær, med 28 land i ryggen, kan forhandle overfor Norge.
Det vil jo gjøre den forhandlingssituasjonen helt annerledes. I dag så sitter Island og Norge på den ene siden av bordet og forhandler med EU. Så du tror at Island vil faktisk udøve stor innflytelse på det hele når Island, hvis Island kommer inn? Se på Malta, se på Luxemburg. Altså, Malta har nå trukket opp EUs nye maritime politikk. Aha. Finansministeren i Luxemburg, han leder hele eurozonen. Han er jo fra et land med knapt 100 000 mer innbyggere enn Island. Slik at hele prinsippet med EU-samarbeidet, det er at alle skal få lov til å bli hørt. Men nå ser det ut for at selv om vi har en avtale, så vil det blive et stort nei i folkeavstemningen. Hvis man har en folkeavstemning om en EU-avtale, så ser det ut... Det er slett ikke populært i Island i øyeblikket. Nei, men jeg tror at Island har... Altså, det er noe som heter first things first på engelsk. Altså, Island har en utrolig stor utfordring nå. Et problem, og det er IceSave, og det er den finansielle krisen. Så det er viktig at man kommer gjennom den og finner en god løsning for det islandske folk. Og så må vi da se på hvordan under de forholdene skal Island leve opp til det de skal da betale. Og der føler jeg meg ganske trygg på at når man begynner å se på hvordan skal Island bygge opp sin økonomi igjen, ja, så skal det ganske mye til å si at det er best å gjøre det utenfor EU. Jeg tror det er helt klart at det er best å gjøre det innenfor EU. Men tror du at EU vil hjelpe oss ved oppbyggingen? Klart det. Ja. EU har noe som heter struktur. Men det har problemer med Irland, med Grekenland, med Spanien og Baltikum. Ja. Så det er mange land som har store problemer. Ja. Altså, da Malta kom inn, så fikk de 1 milliard euro til å restrukturere sin skipsutstyrsindustri. Ikke sant? Så kan vi ta en rekke eksempler. Det er jo det EU bygger på. At man skal løfte landene opp på samme nivå. Og derfor er det en solidaritetselement innenfor EU som er veldig, veldig sterkt. Til sist, det er også spørsmålet om polarregionen. Ja. Norge har veldig store interesser der, mot Russland. Ja. Og så kommer Island også i det åpne hav, helt opp til Nordpolen. Ja. Hvilken innflytelse har det på unionen? Altså, det er klart at det er viktig for EU hva som skjer i Arktis. Og der er det usedvanlig viktig at land som Norge og Island, som er nærmest denne regionen, at vi får lov til å delta i å utvikle den politikken. For her har man alle blitt enige om at dette skal baseres på internasjonal lov. Vi skal ikke ha noen ny treaty eller noen ny avtale. Og hva er utfordringen med internasjonal lov? Jo, det er at det er et visst element av makt som ligger bak. Når Russland går og planter russiske flagg under, så er det en maktdemonstrasjon. Norske statsråder, de går til Brussel, og så sier de, vær så snill, se mot nord, hjelp oss å se mot nord. Vi trenger støtte i den potensielle konflikten og de interessekonflikten som er der oppe. Vi trenger en politisk og økonomisk tyngde for å bli hørt. For hvem er partnere der oppe? Det er Russland, det er USA, og det er store stormakter. Og jeg vil jo få lov til å si det at hvorfor er jeg europeer, og hvorfor brenner jeg for dette? Fordi jeg tror at Arktis er et godt eksempel på den verden vi lever i. At det er en multipolar verden med sterke, altså det er Kina, det er Afrika, det er Nord-Amerika. Vi er i en verden hvor vi er nødt til å samarbeide for å vinne frem de verdiene som er våre. Og der mener jeg Islands verdier er så helt åpenbare, klar del av de europeiske verdiene. Så. Mange takk for tilsvar. Takk skal du ha for at jeg fikk komme. Du blir rett áfram hér rétt á eftir að tala háskólamál.